igjen rett I fleisen på slutten der mot nettopp Tromsø. Det Conte som I dueller, og så Paulsson der. Paulsson prøver å trøkke til han, men fikk ikke tak I de gutta. Bra tempo på disse Mjøndalen-ungguttene. Der en god jobb av Conte som takler den ut I innkast. 1-0 også til Mjøndalen. Vi har spilt I 3. 14-0 til de lykkes. Kiki opp, og en glimrende Davici, eller Davici, sier jeg. Surer med det navnet hver gang. Kommer. Oi, og så det mulighet, og så det retur, og så det ny mulighet der da. Nei da. Det utenfor fra Mendy. Ja, Daniel skårer det, så prøver å trene om, og så kommer Jønneren nok en gang. Så det overgang med Conte. Ja, det glimrende gjort. Flott tyngdeoverføring. Fortsatt Conte går inn I banen, og så kan du få det videre til Skålevik. Oi, så det 1-2. Glimrende forarbeid der av Conte. Nydelig avsluttet med venstrebeinet av Skålevik. Og skal vi fortsette på dette nivået. 3 mål etter 9 minutter, så blir jo kulerammet full den. Det klart, det ikke noe som mer underholdende I fotball enn en antall skåringer. Hvis ikke du ikke... Opp mot Conte da, som har mann I rygg, men klarer på en glimrende måte å forlenge den videre til der vi skal ha Ditch. Som... Conte som får et frispark. Av spill nummer 23, Emir Derviskadic der. Gøvte som spiller nydelig gjennom leddet der til Derviskadic. Åh, så det nesten så den finner Conte. Vet de robre ballen igjen, og så det om å sette fart I lengderetning. Leter etter Skålevik, Skålevik jager. Det vet alle, og der kan det bli! Ja, gjør det spark. Det nok helt greit til dommer. Det ikke noe felling. Det vel på ballen der, keeper. Må ta med seg Skålevik I samme slengen etterpå. Ja da. Gjør det spark. Så det Bameny igjen klar. Der kommer den, og den går bort første, ja. Der har Sime Hvithun Nilsen sikkert mye mer kontroll enn det så ut til. Og den glimrende, den glimrende, den glimrende! Conte på vei gjennom, kan skyte. Ja, det et fantastisk utspill altså, av Sime Hvithun Nilsen der. Det som en strekt ristpassning I bakrom. Vet ikke om det var Dalby som var med. Ligger ute og lukter de ballene, som da gjør at de bakre spillerne til 08 kan tørre å stå litt høyt noen ganger. Det gull verdt det. Conte nå. Ut mot Mendy. Ja, han river og sliter der, Mendy. Blir veldig stasjonær ut mot høyrekanten. Det litt spennende å sette også denne Mendy litt mer sentralt da. Enda mer ballinnehav og hva han I stand til der inne. Springer Lotte gutta litt igjen imellom. Klikklokk her nå. Ja, så bryter Gaute Vetti, og så det enormt bakrom. Og det ikke offside, for den på rett side. Det en mot en der nå, Conte. Prøver å gå ut, og så går det på skudd! Og det et godt forsøk! Ja, like det lille jeg setter Conte nå. Det klart, vi på tredjedivisjonsnivå, men spesielt da, I det oppbyggende spillet til Li Skålevik. Ja, da vi tilbake her, folkens. Det annen omgang har akkurat begynt den. Sarpsborg 08 ligger under 1-2 mot Mjøndalen, og Sarpsborg 08 skår. Nå skal få overtall ut på høyre kanten. Må du angripe den ballen der. Legg inn, gjør det.
Ja, det godt innlegg det. Dessverre så ingen 08-spillere der. Og så Conte som kan dunke til. Oi! Og så slår Lysgård den opp I netttaket. Ja, så står det 2-2. Gøy også for Conte da. Men det klart. Den Idar Nordby Lysgård, den tror jeg vel ikke du helt fornøyd med. Dermed så står det 2-2. Vi like langt. Ja, bra ballkontroll der av Sebastian Jarl. Så det kom til igjen. Ja, det glimrende ball imot Skålevik. Så kan du gå til innlegg, Skålevik. Og så kommer spiller nummer 4 der selv først på den. For dønner opp den duellen der borte. Ja, så det godt gjort der av Conte igjen. Og så det Mendy. Ja, dønner opp av sterke den duellen der. Og så det Fardal som klarer å forlenge den glimrende til Conte. Og så kommer Fardal opp set! Og så det... Oi, oi, oi! Kjemperedning! Ja, det glimrende. Det gjør det litt godt for en Lysgård. Den Ja, danser med ball der, Conte. Vi vinner også om A-lagets neste hjemmekamp. Først kom det lørdag. Sebastian Jarl ser etter Skålevik. Skålevik går opp for å gå I duellen. Der vi Skadic, legger den til Conte, til Mendy. Skadic, legger den til Conte, til Mendy. Ut til Wikstrøm Johansen. Ja, så finner de Skålevik der. Og så blir den passingen vanskelig å få med seg. Men... Det som godt å se, det eller beundringsverdig, som jeg personlig da, synes ikke alle kan slå seg på brystet med I dag. Brysting ned til Mendy, opp til Conte. Nå har vi litt... muligheten her. Opp til Skålevik nå. Veldig alene. Sebastian Jarl klinker den oppover. Så Conte med noen oversteg eller overhopp heter det vel mer. Og så igjen. Og så hadde det vel blitt offside kanskje der da. Conte som har vært morsom I dag. Oi, oi, oi. Vi kan ikke kjøre sånn. Synes jeg Sebastian Jarl også fra en veldig famlende første omgang, eller begynnelsen av første omgang, har spilt seg veldig godt opp og vært viktig baki der. Conte videre ut til Dunlop. Tilbake til Conte. Der vi skal måske I hvert fall muligheter til å få tak I den ballen. I stedet for å bare måtte vente på den andre bølja. Lang ball opp mot oppsett, og den blir vel litt lang, men tvinger frem et innkast der borte I hvert fall. Ja, det var ballen midt imellom. Nå kan 08 faktisk kjøre. Nå må du bare sette turboen på Conte I muligheter. Ut der, ja. Så det Conte som kommer først på den, går innover I banen og blir felt. Ja, du må ikke klage på denne Hansen.